Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Chellington. Yes, god andre dag jul. Jeg håper fortsatt alle er like festinnstilte på at det er jul, og har det fortsatt like bra. Jeg så du hadde kommentert veldig mye tilbake på hva du ikke hadde fått i går på West Coast. Det var kjempekoselig å få så mye tilbakemeldinger. Det var utrolig mye fint. Folk givergleden er stor, og folk får mye fint, så veldig, veldig ålreit. I dag så skal vi egentlig det som er hovedkriteriet til denne episoden i dag, at vi skal ned til butikksalgspunktet vårt. Ned dit skal vi ha med oss jondyren vår, 47,55. Og så har vi selvsagt på såmaskinen bak. Vi skal så gras i dag. Det er vel egentlig det som egentlig er hovedgreia i dag, at vi skal ha gjort ferdig det. Noe vi gjør større plan enn det har ikke lagt. Men jeg regner med det at vi må opp og så forna litt med disse der bikubuten. Jeg regner med det er vel ikke så lenge før en faktisk det er noe ferdig nede der. Så det lytter vi å ordne opp i. Så lytter vi å se hvordan det går opp hos biuten, om vi skal ta bort noen paller der, og så videre. Så vi har litt rann å gjøre i dag, det er ikke slik mye, men det skal da bli en episode til det. Gøtt å ta litt slik dere, ikke indirekte korte episoder i noe i romhjulen, men noen som ikke er slik dere at, ja, du skjønner hva jeg mener. Det er ikke så fryktelig viktig å liksom måtte være den mest produktive nå i disse tider da. Det heller litt rann og mer om å bare kose oss litt rann. Så da nede vi i hvert fall ved butikken da. Det jeg sa vi skulle så der, det var jo gras. Det er jo på grunn til da at vi skal jo drive med kun sau her. Sau og slowbypacken. Og så er det dette der med at vi skal drive litt med biogas plant ved siden da. Det blir vel litt rann vanlig tømmerdrift med, tror jeg, at vi selger timmer. Jeg er litt usikker enda på om vi kjente å gjøre det, men jeg tror kanskje vi kommer til å gjøre det. Vi får se litt hvor mye jobb det blir med saue og biogas og slow bee og den greia der. Her hvis ikke så helt feil. Det skal være en snarveg her, så den skal slippe å kjøre hele vegen rundt hver gang. Jeg husker ikke hvor den er hen. Den må jeg ha prøvd å finne. Det hadde vært litt ordentlig å finne den snarvegen, slik at vi faktisk kunne, ja, bare ha kjørt da, i stedet for å måtte drive og kjøre rundt slik som vi gjør nå. Altså det er jo helt dårlig, det er jo ikke noe problem. Fordi at fin veg, brei enn med. Så det er ikke noe slik at man sliter med å møte biler her. Som man ser nå har vi jo denne her fryktelig breie hjulpakka på jondyren. Men lel, han fungerer og han er ikke for brei å ha her. Jeg er veldig egentlig fornøyd med den traktoren her. Lett å bruke, ålreit å se på. Nei, på i alle land. Jeg skjønner ikke hvorfor han ikke saver det der. Skal vi se her. Jeg skal bare ordne noen småting, så kommer jeg om et sekund. Sånn, da er vi i gang her. Det var bare jeg som drev og suset med noen småtteri, så jeg bare måtte få fikse opp. Men, jeg så på det, jeg bare fikk opp en beskjed på skjermen min her, at han snikkeren vår, han er tom for material. Det er en ting vi må da prioritere i dagens episode, at vi får ordnet mer material til han, slik at han får begynt å ta produksjonen til bikuber. Det er jo alfa og omega. Det er faktisk veldig viktig. Så det må vi få ordnet. Det kan vi ta etterpå. Nå med en gang vi er ferdige med å så dette graset her, så kan vi ta turen opp til han, så han får mer material. Det er viktig at ikke den produksjonen stopper opp for mye om gangen. Nå ble det jo litt rann på grunn til at vi har litt rann å drive med, så må han vente litt han. Men det regner med at det går bra. Han klager nok ikke så alt for mye på det. Han kan jo ta litt cabby nå i starten da. Trenger liksom ikke absolutt henge utenfor traktoren, der det bråker mest. Som dere kan se, denne traktoren her er veldig dynamisk. God pendling på den. Jeg liker denne her veldig godt med tanke på alt slags småtteri. Detaljuten på den er så gjennomført. Det gjør så mye. Det er liksom, jeg synes det er veldig artig å bruke utstyr.
som er tillaget så gjennomført med tanke på detaljer da. Dette at du ser traktoren pendler motsatt og akslinger og slike ting, det synes jeg gjør kjempemye. Så veldig, veldig ordentlig traktor å bruke dette her. Har du ikke lastet den i, så råder jeg deg til å gjøre det. Jeg liker å bruke FS Sweden når jeg laster ned mine kjøretøy. Så må vi se her da. Dette blir faktisk gående en stund, så det er ganske relativt stort dette hjulet her. Det gikk jo ikke slik kjempefort, men jeg skal stå ved å bruke denne traktoren i dag altså. Nå tok man meg inn i gamet for at man skal bruke den, så derfor så skal den få løte å være den dedikerte så-traktoren altså. Det er ikke prat om mannen. Oi. Dagens første autosave gjorde seg med bemerket om at det ble savet. Det er bra. Den autosaven, den har reddet meg så mange utallige ganger. Det må være noe av den mest geniale modden. Slik hjelpemodd som er laget. Det er så genialt, fordi at jeg har sagt dette et par ganger før, at selvsagt PC-en min, den går ikke feilfritt, men han skal ha det at den neimen ikke mange ganger den har problemer, altså. Mesteparten på gangeten, så ja, jeg skjønner egentlig ikke hvordan PC-en får det til, men det går så smertefritt at ja, det er nesten ikke til å tro, faktisk. Jeg lurer på, dette har jeg aldri prøvd før. Vil denne her rive opp det vi har sådd? Nei, det vi har rullet. Nei, det gjør den faktisk ikke. Så bra! Da kan vi lage med litt overlapp akkurat her inn, fordi jeg vil ha det til å ligge kant i kant. Det var jo knallbra. Jeg hadde faktisk trodd at herren kom til å havare etter hverandre. Men det gjorde den ikke. Da vil samtidig den vegstubben vår der, den vil ikke bli skadet den hele land, tror jeg. Dermed finner vi jo faktisk ut nå. Skal vi se. Neida. Den ser den faktisk ikke at den er kjølet over en gang. Jeg vet, nå tok jeg noe fryktelig overlapp akkurat der, men jeg startet veldig dumt i sted. Det var det som var problemet. Skal vi se her. Vi får bare ta rett opp meg en gang, slik at det er gjort. Ja, der ble det en liten lapp. Jeg vil prøve så godt jeg kan å ha dette her så ja, så perfekt som mulig da. På grunn til at det er jo her ved saltspunkt og ja. Vi vil prøve å holde det så fint som mulig da. Hånd i full, ja. Det var det da å vite med deg, at vi har faktisk det med vi må ta i dag da. Vi må fikse opp i material, og så må vi fikse opp med å få tømt opp hos biuten. Da ble det litt å gjøre allerede i dag, men det er jo bra. Det har jo vært veldig bra her med oppgaven. Vi har jo faktisk ikke hatt noe slik der standstill på noe så helst. Oppgaven har egentlig bare løgget for fotet hele veien, og det synes jeg er gøtt. Jeg har jo sagt dette flere ganger, at jeg synes det at den tida frem til vi får dyr, det er liksom den som er verst. Men nå her da, så på Chellington så fikk vi jo sau tidlig, og på West Coast har vi jo faktisk holdt oss veldig oppegående med arbeid, med tanke på at vi har ordnet veldig mye. Ting bortpå der har vært veldig, veldig bra. Så jeg håper at dette her har vært en veldig positiv oppstart på serien for ikke å se på meg da. At jeg faktisk synes det har gjort en del, at vi har hatt så bra oppstart alle stedene som vi har hatt. For jeg har sett mye der det, altså videoer ut av framgang, er veldig vonde videoer å se på. Fordi at det blir liksom, innholdet blir så tomt, hvis det har noe å si. Det blir så feil liksom. Jeg liker at en episode skal ha hatt framgang, slik at når den er ferdig med episoden, så har den fått med seg at det har skjedd noe. Det synes jeg er veldig viktig. Skal vi se hvor lang tid jeg må bruke tiden til. Ja, jeg skal ta oss og kjøre på mer, og så se oss nå om et sekund, så skal vi ta oss og få ordnet ferdig hos biuten og slik. Så da se oss nå snart. Da var det gjort. Da tenkte jeg da at nå må vi få rydda unna her, for her er det fullt. Så vi får stablet unna dette. Og så er det da at rett og slett dette med å få tak i... Oi, sånn.
og få gitt han dere som driver med sabikubuten litt mer material. Så da er det ikke noe annet å gjøre enn å bare komme i gang. Skal vi se. Det var denne gode gamle her vi skal bruke på dette i dag. Jeg har egentlig gått og ventet og tenkt voldsomt mye på hvordan denne her blir å bruke på akkurat dette her. Så vi får se. Skal vi se. Hadde gjort veldig mye om vi hadde treffet og ikke drevet bomma. Skal vi se her. Sånn. Oi. Der. Det var bare litt rann å bli vant med denne her traktoren og et sånt fryktelig lange lastapparatet. For er det noe overdimensionert på denne her, så er det det som er overdimensionert. Voldsomt med. Vi må se. Om man får lurt dette her innpå ganske beint. Det var vanskeligere enn jeg hadde trodd. Det var dette som var veldig genialt med den trøkken. Den var lettvinn å legge innpå med. Noe som det ikke er så fullt så lettvint med, så er det traktor og lastapparat. Det blir litt mer tungvint å drive og sjonglere med. Men dette gikk det. Men vi får se litt fremover når vi skal begynne å stable i høgden. Da tror jeg nok at dette der kan bli en smule to mer tungvint å drive med. Skal vi se her. Ikke tuller det til noe da. Så jeg kan bare unnskylde at det blir litt sur i dag, altså. Det er bare første gangen til jeg blir vant med denne her, så skal nok dette gå mye bedre neste gang. Skal vi se. Jeg likte egentlig lyden da jeg animerte inn på den traktoren her. Oi. Oh nei, sitter den fast. Det er animert inn giring og greier, det synes jeg er ganske kult. Neida, dette der gikk faktisk ganske bra da. Ja, nå går nok dette her lettere raskere enn jeg hadde regnet med. Da kan det hende kanskje at episoden blir et hakk enn to kortere i dag enn normalt, men ja, det er julen og han skal ikke bruke for mye tid til å sitte med PC-er. Skal vel være heiland mer å bruke tida på familie og slike ting. Så om det blir litt slik i noe i romhjulen, så regner jeg med at det ikke er noen som har noe mot akkurat det. Vi må se her. Jeg blir litt konsentrert, ja, som jeg driver med denne lessingen her. Prøver å få det til å være slik hertaskint, for der, vet du, denne der skal ikke bli god å få til. Ho-ho-ho-ho, det var flaks det. Sånn. Vi skal prøve å få rettet opp mot den pallen der, altså. Men da skal vi bruke andre pallaten når vi dytter på plass der. Så skal vi prøve å rette litt med å bruke rett og slett å dytte med der pallaten. Sånn, så her. Det ble fryktelig klønete å drive opp der, altså. Med tanke på at ting ikke er beint. Så vi får den på der, og så har han bakken i stedet. Kanskje han blir litt lettere å få på da. Nei, det skulle vi ikke gjort det. Det var dumt det. Jo, der kom det. Vi fikk den på bare med å bruke litt makt. Sånn, ja. Ja, det ble ikke så verst dette der. Det ble egentlig ganske ålreit stabla, selv om det er ulent, og traktoren var egentlig veldig vanskelig å bruke. Jeg har hatt lettere traktorer å bruke ved lastapparat, altså, enn den C-toren der, men jeg synes det at han var såpass kjekk fordi at han sto der, og vi fikk liv inn, og vi har fått på en lastapparat og slike ting, så han skal få lov til å vare hos oss. Jeg kommer ikke til å bytte den ut. Jeg synes det er en genial traktor, så derfor så ser jeg liksom ikke helt grunnen til å bytte den ut i noe annet. Men vi kunne jo brukt denne intern oppe der, men ja, jeg synes det er litt artig det da. Å ha litt forskjellig å drive og prøve seg frem med og slike ting. Skal vi se her. Denne der var ikke helt bra, tror jeg.
Beklager at jeg er veldig stille, altså. Jeg skal love dere om det at det er første, kun første lasset som er til hjul til at det blir slik, altså. Hvis dere kan få den pallen der på slettet nå, så hadde dette vært kjempebra. Sånn. Kanskje han slapp der. Det gjorde han ikke, nei. Nei, vi må få han til å slippe lasteapparatet, og så må man få han opp derpå. Det har vært så klønet i dag at det var nesten helt vilt. Sånn da. Nå sklir han da lett på pallegaffelen, så nå burde han da skli lett over med. Det gjorde han heldigvis. Uff. Da, nå er det siste pallen. Så er vi ferdige med dette her. Neste gang vi skal lese. Jeg tror jeg skal ha en liten annen lur måte å bruke dette her på da. Selvsagt så blir det samme traktoren, blir samme måten alt, men jeg skal få dette bedre enn jeg gjorde i dag, altså. For dette ble jo rett og slett, ja. Det er gøtt at han har tålmodige sjåret til tider. Hadde han ikke hatt det, så hadde han mistet mange. Skal vi se her. Og så har jeg parkert hengeren veldig tatt. Det skal jeg ærlig innrømme at jeg har gjort, altså. Skal vi se, det blir sånn cirka ikke der i hvert fall. Der, sånn cirka. Man har faktisk allerede nesten et fullt lass. Det er det verste til alt. Så. Der blir det. Ikke der jeg drev og knota noe i sted. Der. Da er det at, ja, si to lessinger til da, så er dette fullt nok til at man faktisk kan kjøre det unna. Så det går fort når man har fått i gang denne produksjonen, altså. Og traktoren var i og for seg helt greit, det var bare litt med problem. Det var faktisk det som var det største problemet nå, det var det rett og slett med. Men da skal vi fort oss ned, skal vi se. Ja, jeg tror vi gjør det slik, men med litt kort episode i dag, så da ble det bare litt såing, og så bortrydding hos biuten, og så blir det litt randet med ved her nå, enn, ikke ved da, timer. Og så avrunder vi der for i dag, fordi at neste episode har jeg planlagt litt annerledes, så derfor så vil jeg ikke ta for store jaffs utover denne episode her, fordi jeg har planlagt jobben ganske brukbart. Så derfor så tenkte jeg da at da gjør det ikke noe om å lage det pittelitt randet fortere i dag. Vi må se her. Hvis vi parker oss en sirkus der, og så løsner vi på... Der var det, vet du. Skal vi se her. Da er det fremme motorsaget. Dette her bråker så generelt så mye akkurat når man driver med dette her. Skal vi se her. Må ikke jeg drive og bombe. Nei, men i alle land. Da var det valsomt da. Egentlig så skulle jeg hatt taket om mye, og så hatt på et lasteapparat på en traktor, og så fått ned... fått ned mesteparten på det på bakken, så hadde det vært mye enklere for meg. Og børet rundt. Jeg håper ikke den klumpen der ble for tom. Skal vi se. Neida. Kaste meg bare dit. Skal vi se her. Vi kan bare gjøre det slik med. Neste gang at vi skal drive med dette her med å kappe opp, da skal vi tømme hengeren, altså. Stårfast greier gjør det med. Vi tar mål litt bakover. Der. Dette har vært helt innenfor. Skal vi se hvor mye timmer han får, bare vi får putta inn i åten her. Så lenge han starter opp, så er det greit. For da har han i hvert fall nok til produksjon startet da. Jeg tror kanskje, det var ikke så mange lass enn mye stubba i baren sist, altså. Vi må se, vi kan ta litt mer.
Men så der. Prøv å ikke tulle det til meg nå. Oi, dæven, den kastet meg langt. Se her, ha ha ha. Denne er suveren. Og voldsomt da, rart at den klarte å løfte hele den der. Ja, ja, men det er helt greit. Sånn. Nå har den nok fra lite periode. Mer enn dette der trenger vi egentlig ikke ha inn til den, fordi at han bruker egentlig generelt ganske lite. Men nå har vi jo bygd bikuber over et par episoder. Og som man da har i bakhugget dette med at to episoder da. Altså per episode så er det et døgn, det var slik jeg skulle si. Så jeg skipper jo natt i mye kor. Her borte. Skal vi se. Begynner å nemme seg fullt. Det er ikke fullt enda, men det begynner å nemme seg. Han ser når dette her produksjonen først begynner å komme i gang. Altså hadde det ikke vært for at vi driver med så og slike ting i mellomtiden, så hadde vi faktisk løpet ganske godt framfor, for da hadde vi hatt muligheten til å take dette ullet når det trengs. Vi hadde hatt muligheten til å gi mer tømmer når det trengs. Så jeg gleder meg veldig til vi bare har fått landa, komme helt i gang med alt, så vi slipper å drive oss og vare oss veldig mange plasser på en gang. Det er en ting han kan sette som et mål innenfor veldig kort tid, på grunn til dette har jeg jo pratet med dere om før, at 20 episoder er egentlig veldig kort. Men det er noe med dette at han, jeg skjønner veldig godt en kommentar til folk som sier at det er fort gjort å bli lei. Hvis den driver veldig lenge på en plass, det vet jeg selv med at jeg hadde kommet og bytt hvis jeg hadde vært den som hadde søtt og sett på. Så vi forlenger ikke de som er utenfor season. Det synes jeg ikke det er vits. Jeg skal vurdere det. Hvis det blir veldig mye etterspørsmål på det, hvis det er veldig mange som skal ønske å sette faktisk lengre episoder, da skal jeg ta det til vurdering og gjøre det. Men med mindre det ikke blir det, så får det bare være som det er. No more space, ja. Da lurer jeg på, kanskje vi skal ta oss og sette under to paller. Jeg synes det var litt rart. Seks om gangen, ja. På Big Bud onsdag, på den American Outback, der er det plass til mer enn seks om gangen. Fordi at der bør vi ikke tømme så ofte som vi tømmer her. Der er det bare plass til åtte, tror jeg. Åtte om gangen. Skal vi se her. Nå. Tek meg bare å sette under to paller, og så gjør vi oss ferdige med det. Vi trenger ikke ta bort mer, for det spåner jo nytt så lenge vi bare får fjernet to til deg. Skal vi se. Håhåhå, dette ble jo faktisk perfekt tatt. Ja, det vi har glemt. Nå på neste episode så må vi kjøpe lødd til intern, fordi at han er ikke noe begeistret for å gå her på den jobben han gjør uten lødd. Alt ifra driving med den der å rydde hos sauten og frem til dette her, så er det veldig tungt arbeid. Så det må vi nok prioritere å få til. Og så skal det bli morosamt når vi skal begynne å selge unde og ull her. Det gleder jeg meg noe voldsomt til. Er det så jeg må ta alt, altså? Jeg trodde det holdt å ta to, jeg. Men vi har tid til det. Det er at sju minutter til episode, så da har vi det helt innenfor dette der. Skal vi se her. Kanskje løfte opp meg, da. Der. Oi. Kom igjen, slepp taket. Takk skal du ha. Det hender dette der pallgreia. Det blir det samme som oppe hos biuten i sted. At jeg har den litt høyt opp når jeg kjører innunder, og da blir pallen sur, holdt jeg på å si. Han blir ikke sur, men han blir ikke tåt så lett. Det er egentlig veldig dumt. Det ser ikke noe bra ut heller. Jeg sier jo dette med realisme. Men nå er vi jo på den delen. Altså, her er det ikke slik som det er på Season Mod-episoden vår, altså på Season Mod-serien. Der er det viktigere med at det er veldig mye til realisme-biten, for der er det jo, det er den jeg har sagt som skal være av den realistiske serien, da. Sånn. Fy flate, dette her blir bra. Jeg liker denne traktoren her til akkurat denne jobben. Han er så knakende god.
Han lett å bruke, ikke en stor, og ikke en slik der overdimensionert sterk heller, så han... om du bruker den litt hardt, så er det ikke den traktoren som ødelegger, liksom. Kom og se, bare voldsomt. Må jeg legge til så mye, da? Nei, men kom an, da. Jeg skal ta den der. Sånn, jeg tenkte da har hatt nok pallesure på episoder i dag. Så jeg tenkte da at det var greit om vi også bare tar det offscreen. Det er oppå, når man stabler deg oppå i navn, så er det ikke hele tiden jeg er like fornøyd med akkurat det. Så det jeg litt gjør da, at jeg litt bikken på. Og så kan jeg dytte den på plass at etterpå. Så da, det ser jo ikke slik veldig tåpelig ut, men ja. Jeg vet, det er liksom en begrensning på hvor mye tull med akkurat slike ting man gidder å se på. Skal vi se. Der. Få den på plass, da er det et regn, og da har vi plass til tre paller til blir det der da, før det blir fullt, så da må vi begynne å stable bortover. Og det første lasset her, det gleder jeg meg til vi skal begynne å kjøre ut til salgspunkt, og ikke minst se hvor mye vi faktisk får inn da, for dette tror jeg kommer til å bli en skikkelig ordentlig sum. Bare tenk på noe her med heaten test, nå skal vi bare parkere dette her, holdt jeg på å si, så skal vi telle. Jeg tror dette der er ganske mange paller. Jeg lurer på om det er... Er det 12, eller er det ikke fullt 12, tror du? Nå husker jeg ikke hvor eksakt mange ganger hiten til jeg har stablet. Men det skal vi finne ut. Skal vi se. Men da fikk vi jagge med tid til det i samme skole i dag, da. Vi har fått taket rydda hos biuten. Vi har fått gitt mer timmer bort på der. Og vi har fått sådd og stablet under her. Skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, oi, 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 16, 17, 18 blir det da i rad her. Dette der blir bra, altså. Skal bli spennende å se, også spennende å se hvordan det blir å faktisk lese opp disse her, for da blir det jo til at han løfter to og to om gangen. Så det skal bli morosomt, bli interessant fremover. Skal vi se her. Ja, nå har vi ikke tid til å begynne på noen nye oppgaver, så da skal det egentlig bare få vare som det. Så da ble det helt grei episode. Jeg skulle ønske at jeg hadde hatt litt annen måte å delte opp på, men det fikk jeg dessverre ikke gjort, så jeg håper at du ikke ble før skuffet over episoden i dag. Men, på tosdagen, da har vi mye å gjøre. Episoden den kommer til å gå som på skinner, og... Ting vil gå veldig lett fremover. Så da tror jeg bare sier det slik at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!